Det var hvite tennere. Sally Dags. Det var hvite tennere. Sally Dags. Det var hvite tennere. Sally Dags. Sally Dags gjør tennene hvitere fordi den gjør tennene renere. Det fine Sally Dags-gommet trenger inn overalt og renser og polerer. Og dessuten har Sally Dags en herlig frisk smak som gir en deilig følelse i munnen.